Fredrik Mytre, da står vi på Celtic Park. Hvordan ser det ut rundt det? Grønt? Fint. Det er jo fin stadion. Det tar masse folk, og jeg regner med det blir god stemning. Det er i hvert fall det jeg har hørt. Pirrer det litt magen din med 60 000 tilskuere her på onsdag? Ja, det er klart det. Det hjelper alltid på med mye folk rundt og bra ramme. Så det blir kanskje den største kampen jeg har spilt med alt rundt det, og at den ser helt kvalik, så jeg gleder meg. Hvordan er formen til Rosenborg om dagen? Nei, jeg føler den er bra. Som sagt tidligere også, så har vi skapt mye bra offensivt i siste. Vi har skåret masse mål, og vi ser at det flyter enda bedre nå. Så det ser bra ut. Men det er mange som er litt skeptiske til den norske ligaen i forhold til den skotske. Hvordan ser du på det? Nei, det er ikke jeg skeptisk til. Det er vel noe samme, men Celtic er vel dominerende i Skottland. Og har en stadion som tar 60 000 og ja, bra fanskare. Så, nei, det blir en bra kamp. Jeg gleder meg for det. Hvordan skal Rosenborg forbedre seg defensivt i forhold til Dundalk? Det har vært bakgrunnsmål i starten av begge kampene. Nei, vi må være skjerpa på. Og så må vi jo, vi vet jo at det blir et jævla trykk, så vi må forberede på det også. Men vi har sett bra på trening, vi har jobbet med det. Og ja, så vet vi at vi i tillegg skårer mål, så vi får håpe vi gjør det i morgen. Mange som ser på Celtic som store favoritter, er det sånn du også ser på det? Ja, de er jo favoritter, det er de. Nå kan vi jo dra høyt uten noe spesielt press. Det er klart en kvalik, og vi ønsker å gå videre, men vi må si at Celtic er favoritter. Og så får vi prøve å gjøre noe med det, og prøve å vise oss banen og få til det til godt resultat. Fordel å ikke være favoritter, skåre meg inn med litt lave skuldre og litt annet inngang? Nei, det vet jeg ikke. Så klart det er ingen som forventer at vi skal vinne, men alltid så er det litt press. Man ønsker å vinne kamper, men det kan ikke klart at Celtic, de er nok favoritter. Så nei, vi får se. Det blir en spennende kamp. Du ønsker deg lykke til i morgen, og forhåper få et godt resultat. Takk for det.